Ja, Ørjan Valan, Skeids hovedtrener. Siste treningskamp, generalprøve før seriestart. 7-2 mot Hasle Ørn. Gi noen kommentarer. Nei, jeg synes guttene har jobbet bra den siste måneden. Vi gleder oss veldig til sesongstart mot Oppsal om en uke. Så ser vi at spissene skår mål. Vi slipper nok til to litt for enkle mål, men alt i alt er vi godt fornøyde med gjennomkjøringen og gleder oss veldig til seriestart om en uke. Mitt inntrykk også at dere begynner å få til et direkte spill. Altså, ballen gikk jo i flere tilfeller direkte uten noe demping. Den gikk direkte fra mann til mann. Ja. Og vi så også av flere av målene, så var det et direkte spill, ofte fra David til Jonny, og motsatt. Ja, og det har vi også øvd en del på trening. Det å få litt mer tempo i spillet, det å være litt mer direkte, det tror vi klær oss godt. Ja, og ellers så var det en ung mann på prøvespill i dag. Ja, Amir som har spilt i Vålerenga-systemet en god del år, var et kjempetalent der, for han har tatt begge korsbåndene faktisk. Så han har vært i Lørenskog i periode, og vi håper at vi får bruk for han. Det er ikke 100% klart. Er det ikke? Og ellers, forsvarsspillet. Det var to mål her som var av en spesiell karakter. Det er det ikke noe tvil om. Men det vi først og fremst er glad for, det er at vi har alle i bakre rekke skadefri. Og det er første gang jeg har. Så vi har litt å velge mellom. Og så er nok både Kasper og Mansour og Ayob som er midtstopperalternativ litt russen. Men vi vet at de har mye kvalitet i spillet sitt, og vi er ikke redde for at de skal gjøre seg bort i andre sånn. Det er vi ikke. Særlig Mansour har jo ikke spilt de siste treningskampene. Nei. Og han hadde vel noen glipper som han ikke skal ha om en uke. Nei, det kan du se, men jeg er veldig, veldig trygg på at han Mansour kommer i god form. Han har vært ute med en ankelskade i litt over en måned. Ja. Men vi vet at han er en bauta for oss, og det var godt at han som skal være kaptein for oss i år er tilbake. Det er vi veldig, veldig fornøyde med og glad for. Nei, men jeg vil gratulere deg med seieren i dag. Og det ser ut til at jeg synes gutta har kjempet godt også. Og så krysser vi fingre, og da sees vi på Trassopp om en uke. Det gjør vi. Takk. Takk.